Velkommen til ny video på våres YouTube-kanal. Ja, velkommen skal dere være. I dag så tenkte vi å teste ut... Ja, vi tenker det er sånn Isabel og Martine tester videoen. Og i dag så skal vi teste silicone sponge. Og vi kjøpte sånne her i London på Primark. De er sikkert ikke beste kvaliteten. Nei, de kostet 2 pund, og det er vel 20 kroner. Og jeg er veldig spent på dette, for jeg har sett mange har testet det, men jeg klarer ikke å skjønne hvordan det skal bli fint med silikongreier i ansiktet. Ja, lukter den. Det lukter bare skikkelig plastisk. Det funker på noen, så funker det ikke på noen, så jeg er veldig spent på hva som skjer med oss. Ja, ja, også. Men det kjennes rart ut. Det er liksom en beautyblender, da. Den er ganske sånn, den får inn alle sammen, men silikongreier her, greit nok. Men greia med den her er at man sparer masse... Ja, sparer foundation, for at den her suger foundationen seg litt inn. Men på den her så skal du ikke gjøre det. Men samtidig, altså, jeg har ikke helt troen. Ikke heller. Jeg har ikke troen i det hele tatt. Ok, da prøver vi. Skal man ta på den her først? Jeg tror det. Ok, det tok ikke så mye. Ok, det tok bare 2 pump. Ok. Ah, hva faen, tar jeg riktig side? Er det noe side da? Skal man liksom dempe det på, eller skal man... Jeg tror man skal gni, fordi hvis man... Eller kanskje man gnir litt? Ja, når jeg gnir, så går det jo... Nei. Jeg kommer ikke helt inn med nesa. Å, herregud. Jeg kommer ikke helt inn med nesa. Men... Altså, jeg kunne like så godt bare brukt, liksom... Pennene? Pennene hadde vært bedre. Jeg kommer ikke helt inn med øye, heller. Hvordan er det folk... Altså, jeg har sett folk sminke seg med det her, og de klarer det helt fint, men altså... Ser dere det her? Jeg tror kanskje man må ha veldig lite produkt på, men da ser det nesten ut som man flasser. Jeg prøver å dabbe. Åh! Åh, det er jo vondt! Åh, fuck, det er dumulig å holde. Det ser ut som jeg har svettet av all foundation, liksom. Altså, se inn ved øynene mine. Å, fy faen, det ser jo ikke ut. Det går jo ikke an å ta det her. Altså, jeg gnir jo bare foundationen rundt omkring. Det setter seg jo ikke. Ser du munnen, da? Det er sånn her når man er sånn... Når man svetter, liksom. Det ser jo sånn ut. Altså, dere vet sånn... Når man tar på seg foundation, og så tar man på seg pudder, og så bestemmer man seg for å ta litt foundation over igjen, så blir det sånn prikkete på en måte. Det blir sånn ikke fint. Nei, men jeg har lagt merke til at noen gjør det, og jeg har gjort det selv også før. Og da blir det sånn der at liksom man ser at det har vært pudder der, og så... Altså, det er jo... Sånn ser det ut nå på meg. Det går jo ikke an å ta det inn her. Se, det er sånn flekk der. Gjør vi det feil? Jeg har bare foundation på hele hånden nå. Ok, jeg skal prøve med litt beautyblender og bare fikse litt. Nei, hva får det? Tommel opp eller tommel ned? Tommel ned, det er for mye kanskje. Jeg vil heller røpe ny foundation oftere enn å sitte og ta på meg der og se ut som jeg flasser i hele ansiktet. Altså, det går jo ikke an å fikse det etterpå med beautyblenderen min, eller? Oi! Død! Vil du så klippe den opp og se hva som er inne? Ja, det er lim. Lim? Det er sånn slim! Setter seg fast i saksen. Se, den er helt fin igjen, og så bare... Det var ikke noe morsomt inne. Nei, de går i søppel, da. Tenker jeg da. Det tenker jeg da, disse her skal kastes. Dette her kommer jeg aldri til å komme opp for igjen. Nei, dette var en ordentlig rar. Hvis dere er på Primark, ikke kjøp med dere disse her. De er dritårige. Jeg skal gjøre her. Gjerne lik videoen hvis dere synes dette var gøy. Og hvis dere har noen forslag til hva vi kan teste neste gang, så er det bare å kommentere det også, så kan vi teste det. Ok! Så da er det bare å følge oss på sosiale medier, som står her. Og så elsker vi alle sammen. Takk for at dere abonnerer på kanalen vår. Så ses vi snart igjen. Ha det!